kapittel 55. Hør, alle dere som tørster, kom til vannene. Den som ikke har penger, kom, kjøp og et. Ja, kom, kjøp uten penger, og uten betaling vin og melk. Hvorfor veier dere opp penger for det som ikke har brød, og bruker deres lønn på det som ikke kan mette? Hør, hør på meg, da skal dere få ete det gode. Deres sjel skal glede seg stort med fete retter. Bøy øret hit, og kom til meg. Hør, så skal deres sjel leve. Jeg skal slutte en evig pakt med dere, Davids rike miskunn, den trofaste. Sannelig, jeg har gitt ham som vitne for folkene, fyrste og hersker for folkene. Sannelig, du skal kalle folkeslag du ikke kjenner. Folkeslag som ikke kjenner deg skal løpe til deg på grunn av Herren, din Gud og Israels hellige. For han herliggjør deg. Søk Herren mens han er å finne. Kall på ham den stund han er nær. Den ugudelige må forlate sin vei, og den urettferdige mann sine tanker. La ham vende om til Herren, og han skal forbarme seg over ham, og til vår Gud, for han tilgir rikelig. For mine tanker er ikke deres tanker, og deres veier er ikke mine veier, sier Herren. For som himmelen er høyere enn jorden, slik er mine veier høyere enn deres veier, og mine tanker høyere enn deres tanker. For som regnet kommer ned, og snøen kommer fra himmelen, og ikke vender tilbake dit, men vanner jorden, og får den til å spire og skyte knopp, så den gir såkorn til såmannen, og brød til den som spiser. Slik skal mitt ord være, det som går ut fra min munn. Det vender ikke tomt tilbake til meg, men utfører det jeg har velbehag i, og det skal lykkes i det jeg sendte det til. For med glede skal dere dra ut, og dere skal føres fram i fred. Fjellene og haugene skal bryte ut i jubel framfor dere. Alle trærne på marken skal klappe i hendene. I stedet for tornebusk skal det vokse sypresser, og i stedet for nesle skal det vokse myrter. Dette skal være til et navn for Herren, til et evig tegn som ikke skal slettes ut.